Hjertelig velkommen til Linnesøya. Linnesøya er en øy i Åfjord kommune i Sør-Trøndelag fylke. Her bor det omtrent 70 mennesker. Arealet til Linnesøya er på 16,6 kvadratkilometer. Høyeste punktet på Linnesøya er på Linnesfjellet, som er 230 meter over havet. Hver dag passerer hurtigruta Linnesøya på sin ferd mot Kirkenes. Linnesøybrua er ei stålkassebru bygd mellom Stokkøya og Linnesøya, og er 315 meter lang. Brua har ei seglingshøyde på 16 meter. En liten stund etter at du har kjørt over Linnesøybrua, passerer du tre naust, en gammel bygning som er grå, og et skilt som står att med den gamle grå bygningen. Sånne infoskilt finnes i nærheten av ymse severdigheter eller turmål rundt omkring på Linnesøya. Her gamle bygningen er et storbåtnaust. Storbåtnaustet ble bygd i 1870, og det ble brukt som lagerbygning for store fiskebåter kalt færinger. Her oppe ble man også fiskerutstyr og laksnoter. Det er ganske få slike storbåtnaust igjen i kommunen, og det er derfor de må vernes. Storbåtnaustet her står som et minne om sjøen som ferdselsåre, om fiskelivet ut på Linnesøya. Geitastua er en stor hule som ligger omtrent 100 meter over havet. I steinalderen så lå havet tett oppunder geitastua, så folk kom seg ut dit med båt. Geitastua fungerte som en midlertidig overnattingsplass. Den som liker mer moderne historie bør ta turen ut til Øyholmen. Der hadde tyske soldater en flyradarbase fra 1940 til 1945. De ble aldri ferdig med bygninga, og sånn ser krigsminnet ut i dag. Ja, nå sitter jeg i en av kanonstillingene ute på Øyholmen, som også fungerte som flyradarbase fra 1940 til 1945 under okkupasjon. Her var det omtrent 80 tyskere til en hver tid. Og grunnen til at de hadde en flyradarbase akkurat her på Øyholmen var for at her var en suverent fin strategisk plass i forhold til å oppdage fientlige fly, les britiske, som for på vei over Trondheimsfjorden, inn i Trondheimsfjorden. Og nå over til en annen bygning av kulturell betydning for Linnesøya. Her er bygget her, som vi ser bak meg nå, kaller vi for Velhuset. Det er altså det lokale grendehuset på Linnesøya. Bygget har lang tradisjon med fester og selskap, som for eksempel 17. mai-feiringer, konfirmasjonsselskap og juletrefest. Og i nyere tid også juletretenning. Men aller først så ble bygget brukt som skolebygning. Grendehuset fungerte som skolebygning fra 1893 til 1952. For i 1952 så tok henne bygningen her over som skolebygning. Og
Den forble skole frem til 2006, vårparten. Da var det så få elever her at de ble flyttet over til innlandets skole. Landbruk og melkeproduksjon er de to viktigste næringene på Lindesøya. Turister og fritidsbeboere bidrar også sterkt til verdiskapingen på øya. Ja, her har vi et så butikken på Lindes. Butikken på Lindesøya har vært i drift siden 1977, og den er den viktigste møteplassen for folk ute på Lindesøya. Når man er på tur er det viktig å vite hvor man skal sove hen. Vågan Feriegård tilbyr sengeplass, også en båt til å ferde ut og feske med, som kommer inkludert i leieprisen. Gården har også en egen nettside der man kan bestille sengeplass. I fremtiden vil tertiærnæringen som butikken og Vågan Feriegård bli mer betydningsfull for næringsvirksomheten på Lindesøya. Det er en god del peng i turisme og fritidsboliger. Her ser du mye fine høtter.